egentlig peanuts å takle setningene, for setninga, det er egentlig det samme som ord. Hva er forskjell på ord og setning? Jo, hva? Punktum, ja. Jeg gir dere ikke tid til å svare en gang. Nei, men selvfølgelig setning og avsluttelse av punktum, eller det vi har kalt stopptegn. Så da er det å si vi har til og med laget startsetning, vi kan selvfølgelig lage sluttsetning. Den, ja, vi trenger ikke... Det var til og med skrevet feil, vi trenger ikke gi noe verdi der, for den får verdien nedi. Men vi kan... dimme startsetning, sluttsetning, as long, yes, og startsetningen vi satt i en allerede. Og her regner ikke vi med å finne noe punktum, gjør vi det? Nei, for vi har funnet et ord, men her fant vi slutten på ordet. Hvis den slutten var et punktum, sant? Vi stoppet med ordet, det kan vi stoppet med en blank. Nå må vi tenke oss litt om. Tenke. Vi kan... hvordan kan vi avslutte? Vi kan slutte med eksempel punktum, ok? Nå må vi sjekke om det er slutten på setning. Du bruker jo punktum i eksempel forkortelse, så forkorter eksempel til x. Ja, det kan vi også risikere. Men det gir vi f i. Altså, hvis det er forkortelse, så tar vi det som hele setningen. Ja, hvordan kan vi ellers unngå det? Altså, vi kan selvfølgelig si hvis det var x punktum og ikke stor bokstav her, eller hvis det var EKS punktum, så skulle vi lage et profesjonelt program, så måtte vi nok passe på forkortelser. Med mer millimeter og kapokka, det måtte være. Så det er litt problem, sant? I vanlig språk, så er det ikke noe problem at du skriver X punktum. Men vi ville helst i datasammenheng, og hadde selvfølgelig hadde vi begynt med data, og så funnet opp blyanten etterpå, så ville vi helt sikkert et eget tegn på setningsslutt, og et annet tegn på sånn forkortelse. Men det vi gjør her, det er ingen som har bedt oss om det, vi slutter med en setning samme F. Men vi har et problem. Hva hvis det står sånn, er det et problem? Ja. Vi slutter ordet der, og så går vi opp hit, og så finner vi pine det punktummet her. Det vil ikke jeg. Men det er no problem. For vi har jo en rutine her som... Hva vi skal gjøre nå? Nå skal vi skippe alle skilletegn til et punktum. Vi tar en sånn, jeg. Skipp. For jodlik startord, det stemmer nok. Til lengden på data. Hvis vi finner et skilletegn, ikke finner skilletegn, så hopper vi ut. Altså står det blank, blank punktum, så kjører vi helt frem til dit. Men det kan hende at det er det neste i det tilfellet her, så vil vi gå frem til dit. Det er lurt. Og så kan vi spørre oss nå, er dette tegnet her et punktum?
Og siden jeg har mer enn punktum, og det gjør jeg på, og hvis det er større enn 0, da fant jeg et punktum eller utropstegn, den setning, hva kalte vi det? Slutsetning kalte vi det. Jod. Og så antall setninger er nå lik m pluss 1. Og så skal vi kanskje lage setning. Setning. Og det er mid. Og det er data. Og det er startsetning. Og det er sluttsetning. Minus startsetning. Pluss 1. Sånn. Det eneste vi sa jo at lengden skulle være større enn 3. Ja, hva er den minste fornuftige setningen? Altså spørsmålet er, hvis vi har 3 utropstegn etter hverandre, skal vi telle det som 3 setninger eller som 1? OK punktum, ja. Ja. Så vi skal si at, nei, vet du hva? Vi kutter vekk det der med 3. Vi tar med setningene vi, så sant de ett tegn. Vi tillater det. Det betyr at 3 utropstegn blir. Ja, vi kan ta if len setning større enn 1. I så fall så definerer vi det som en setning. Men da må vi ta den der. Hva skal vi gjøre med sånn da? Ja, vi ignorerer de setningene som ikke er alt for små. Og så må vi si at startsetning må da være like j pluss 1. Ja, for, ja, vi kunne selvfølgelig si at startsetning er sluttsetning. Nei, jeg tror det skal gå bra det her. Vi tar et eksempel. Ja, vi hadde jo selvfølgelig en del ting. Vi har ikke definert setning her. Uff, uff, uff. Når du skriver sånn by value setning, er det at du drar opp en eldre dimma på en måte, eller er det du dimmer på nytt, eller? Ja, godt spørsmål. Egentlig det her med by graph og by value forferdelig komplisert, men jeg har bare latt som det ikke var komplisert, og jeg har bare glidd forbi det. Dette her har samme betydning som du sier dim setning,
S-string inni her, men der startverdien er den verdien du overførte som parameter. Altså vanligvis når du sier, hvis jeg skriver dim setning inni her som string, hva er startverdien? Blank. Men nå er den verdien jeg overførte her nede. Så han får en startverdi. Men ellers, du kan gjøre hva pokker du vil med setningen i her. Det har ingen betydning utenfor. Han er ikke kjent utenfor. Den verdien her er kun kjent inni denne subben. Hvis jeg derimot skrev by ref, da måtte jeg få overført adressen til setningen. Og da får du verdien inn, men alt du gjør vil være kjent utenfor. Men da må du også passe på at da må du også overføre en variabel og ikke et uttrykk, sånn som jeg hadde lett for å gjøre i går, i pluss 5, eller sånn du overførte. Stort sett er det bare valg. Men det er sant, samme effekt som du deklarerte her, bortsett fra at den får en startverdi lik den som var overført. Yes, da kan vi debugge, som jeg burde gjort før jeg forsøkte meg på noe nytt. Variable not defined, M, ja, var antall setninger. Da, saver vi, går vi tilbake, kjører vi eksempelet vårt. Og nå er vi sånn evig loop igjen. Jeg må finne ut hvordan jeg stopper den her. Får du se i vannet, da? Ja, jeg håper det. Hvor var jeg henne, forresten? Vi kan selvfølgelig åpne access og ta siste da. Ja, da var det en liks. Ja, nå husker jeg hvor vi var. Den. Så får vi håpe at vi har noen kode her da. Men jeg mente jeg saver. Ha! Ja. Jeg er blitt litt flinkere med årene. Da skal vi ha en F9 der, men hvorfor gikk han i evig loop? Vent litt. Jeg har jo fjernet den jodden min her. Etter en sted må jeg sette verdien på jod. I det tilfellet her, det er sikkert noen av setningene, i det tilfellet her så peker jod her lot jeg den gå til skilletegnet. Så da peker jod på pum. Oi, her har vi noe rart. Ikke det? Nei. Hvorfor har minnet? Der, det var feil. Skal vi se. Det er noe. Men vi skal forsøke en gang til. Jeg tror vi kjører det i sakte modus. Sånn. Og så må vi lage noe eksempel. Dette er setning.
1, punktum, dette 2, punktum. Ja. Vi kan... Det var det første ordet. Oi. Jeg fikk ikke med en her. Du skrev feil. Jeg skrev feil, ja. Dette, vi setter en F9 der, så kjører vi. Den tar vi bort. Neste O er... Fikk jeg det to ganger? Ja, men du skrev dette i tekstboksen. Ja, men... Jeg tror det blir litt tull med å skrive mer enn å forge en like, startord. Det gjør jeg helt riktig, for det skulle ikke være startord, det skulle vært... Du har helt rett. Det er det bra at dere retter meg. Jeg skal selvfølgelig få jodd her. Skal vi se. Ja. Jeg kopierte, vet du, og det gjør jeg, og så glemte jeg å rette. Da kjører vi på nytt igjen. Og så skal jeg skrive det rett. Dette er en setning. Ta vekk det her tullet her. Dette er 2. Sånn. Og dette er setning. Var det da vi sluttet? Ok, nå skal vi sjekke. Her skulle det stå jod, selvfølgelig. Nå bør det her være jod er like 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nei. La oss tenke oss litt om. Vi var oppi der. Vi må kjøre en gang til, for nå har vi ødelagt dataene våre. Skal vi se. Dette er setning. O er lik dette, er setning. Yes. J er nå lik 17. Og det stemmer, sant? Det er punktummet. Skilletegn har vi punktum. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, åtte, ni, ti, elve, tolv, tretten, fjorten, femten, seksten, syttende punktummet. Ja. Det skal stå større enn 0 her, kanskje. Jeg er ikke så lurt å kopiere. For nå finner jeg punktummet og hopper ut. Men hva hvis det ikke er punktum? Problemet mitt her er at hvis det er... Ja. Her er det, hvis det er blank, så vil jeg spole videre. Men hvis det er punktum, vil jeg hoppe ut. Sant? Så... Men jeg vet ikke om det kommer punktum. Det kan jo hende at det, etter ordet eksempel kommer det et nytt ord. Så, hva skal vi tenke her? Hvis det er et skilletegn... Hvis den er større, er lik 0,
Da har vi et skilletegn, et vanlig skilletegn, så går vi videre, men vi gjør det her. Smart, vet du. Nå gjør det fortsatt lys 17, håper jeg. Her ser du hva vi programmerer bit for bit. Jeg ville han skulle hoppe ut. Men innser at hvis vi finner stopptegn, punktum, utropstegn og sånne ting, hopper vi ut. Og nå står vi på stopptegn. Og da er setningen, dette er en setning med punktummet. Hurra, hurra. Vil dere ha med punktum i setningen, kan det kanskje være greit å vite hva setningen slutter, punktum, utropstegn, og det er med, så det er greit. Hvis lengde på setningen større enn 1, teller vi opp antall setninger og setter inn der oppe. Og så går vi ned, og nå står vi på et punktum. Og så sier vi at startsetning er 18, og j er lik 17. Det er greit, og starto er lik 17. Da går vi opp hit. Og da går vi videre, og så kjører vi til neste ord. Det var nytt dette. Setning 2, og så skulle punktummet komme etter den, var ikke det? Min dårlige tekst. Dette er to punktum. Der fant vi punktummet. Teller opp en ny setning, setter inn den. Hopper ut. Da virker det her. Hvorfor får vi ikke det rett første gangen? Jo, for det er litt fikling. Typen som holder på med tekst. Derfor lager jeg sånn som jeg akkurat sånn som nå. Sitter og programmerer på meg selv på samme måten. Tenker sånn er det. Og så opptaler at det virker ikke. Og så går jeg igjen og så finner jeg ut, åh, selvfølgelig skal det være sånn. Og da sier jeg alltid selvfølgelig. Men jeg gjorde ikke det. Jeg gjorde det feil likevel første gang. Ok, nå har vi en, hvertfall en C på denne oppgaven her. Det er to ting vi ikke har gjort. Vi har ikke satt inn setninger, og vi har ikke satt inn ord. Ellers har vi, også den fil-tingen, det er en sånn detalj, den tar vi senere. Sett inn ord, vi skal sette inn ord slik at de som, vi kan sette inn hylter til bulter, og så kan vi sortere etterpå, eller vi kan sette inn frekvenssortert. Men det jeg har tenkt å gjøre, i blaffen i sortering, er bare å sette det inn. Sånn? Eksamens slutt nærmer seg, jeg vil vise at jeg kan det her, jeg gir blaffen i A1, jeg er fornøyd med min B. Jeg setter inn ordene. Ok. Det gjør vi her. Sett det nå. Og da må vi ha noe å lage ordene i. Og da lager vi selvfølgelig et array. Private. Nei, uff. Ordliste. String. Private setningsliste. String, og så skal det være noe fortelle at det er et array her. Og så må vi ha private antall o as long private antall setninger as long. Yes, sett det nå. Dim i as long. Og så må vi... var det lurt det der? Nei. Jeg må
Jeg skal lage både ordet og antallet, så jeg må lage meg en type. Eller to array. Den var litt for kjapt. Og så må vi gjøre det samme med setningstype. Yes. Ordet skal inn i ordlisten. Men først må vi sjekke om det ikke er det fra før. For i lik 1 til antall ord. If ordliste av i sitt ord er lik inngående ord. Den ordliste av i sitt antall skal telles opp med 1. Ja, og så da er det ingen viss å gå videre i loopen, er vi enige i det? Vi tar en exit sub, vi har jo funnet dette ordet. And if next i. Hva om vi kommer hit? Ordet finnes ikke. Første gang så kommer vi hit, hvorfor det? Jo, for antall ord lik 0, og den setningen blir ikke utført. Nå kan det være lurt mens vi først holder på med dette antall ord, og sette det til 0, og antall setninger regner vi med skal også settes til 0. Ok, ord finnes ikke. Legg det inn. Antall ord er lik antall ord pluss 1. Så må vi rive med preserve ordlisten 1 til antall ord, og så må vi legge inn. Kanskje vi skal skrive rett, preserve, og så må vi legge inn her er det. Det siste, sitt O skal være lik O, og antall skal være lik 1. Lik 1. Da har vi fått til den. Nå har vi en B, og så sier vi som over, sier vi her. Og på eksamen gidder vi selvfølgelig ikke gjøre det, for det er helt likt det andre. Hvis du kan gjøre sånn, for det er det samme, sett inn et ord, sett inn en setning, det samme dritten, får full poeng for den der. Hvor nøye er du på at ting er riktig egentlig? Tenk på sånne... Nei, altså... Sånn som her nede, hvis du roter med noe større og mindre og sånne ting, så stort sett er det rett. Nei, altså jeg regner med at dere gjør samme feil som jeg gjør. Og siden jeg er veldig god, så kan ikke jeg trekke dere for å gjøre det samme som jeg. Hvis du bare har riktige sånne formler og... Ja. At du... Intensjonen er viktig. Det er selvfølgelig... Det kan hende at du starter med O1, det er greit. Men her har du forsøkt å finne starten på O. Du takler det til blanke først, det er jo et pluss. Men det å lete et slutten på ordet, det er jo selvfølgelig det viktigste her, altså. Vi har nå funnet starten på et ord, skal finne slutten, hvor langt det ordet. Men du ser, det her å sette inn ord, som jeg gjorde nettopp nå, det har vi gjort 1000 ganger før. Ja, det gir det ikke en testing om, for det virker. Og så er det selvfølgelig det å sortere den der dritten. Men før utskrift kan du skrive call sorter, ordlisten. Og så trenger ikke du programmere det. Du har i hvert fall vist at du har tenkt å gjøre det. Når jeg programmerte det her i min løsning, så finner jeg ut når jeg øker antallet med 1, så ser jeg at det ordet som ligger over, har det et mindre antall enn det her? Så hvis det ordet over har antall 1, og dette ordet antall 2, så flytter jeg det opp.
helt langt opp til det ordet over har et høyere antall. Så hvis det var to ord med en over, så flytter det opp de der, og så kanskje et ord høyere oppe som er stoppet på. For det kan hende at du har en sånn utgangspunkt. Her har du noen ord, og her er det ordet som vi nå setter inn, og dette får to, men de hadde en, og det hadde to. For før var det stod det 2-1-1, og da var det her likegyldig, men hvis den nå blir to, så skal de to bytte plass. Den ned dit, den opp dit. Så gikk at det blir 2-2-1. Hva er klokken? Vi har tid til å gjøre det. Nei, vi har egentlig ikke det. Men her har vi en B-besvarelse, helt klart. Og du også ber selv om vi ikke har med all helt detaljene rett. For dere har ikke den muligheten som jeg har nå til å kjøre programmet og si opps, her skal det være pluss 1, og her skal det være større i stedet for mindre. Hvis du glemmer dimme... Nei, det betyr ingenting. Nei, det er for all del ikke. Men det er greit å gjøre det, for da kan jeg... Da vet jeg i hvert fall at dere har tenkt å innføre en sånn variabel. Så du glemmer å telle opp O-en da, men du har dimmet O-en, så tenker jeg, ja, han har jo tenkt å telle O-ene, sant? Men bare glemt å telle de. Men det er selvfølgelig det er nok av formel. Så. Hva er det programmet her? Jo, det er litt mønster. Og så er det plunder. Det holder orden på de der flaggene vi har satt, sant? Og flytter de etter hvert. Og så er det litt standard. Det her å legge inn i et array, det er standard. Legge inn setningene, det er standard. Men vi har nesten løst hele oppgaven nå. Og det med fil er jo bare peanuts. Det er bare altså å ta en sånn open file for input. Og så lese inn alle linjer for linjer og legge det inn etter stringen data. Og så er du her du er nå. Jeg tror ikke vi trenger å gå videre med den, for det neste skritt er den ferdige løsningen som ligger der fra før. Nei, du kan sortere, så kan du boblesortere, eller gjøre sånn som jeg. Altså, fordelen med sortere underveis, det er at det mest brukte ordet vil ligge øverst. Så når vi leter i den listen her gjennom ordet, så er det godt sannsynlig at vi finner ord med en gang. Sånn, ord som og, og på, og dette vil ligge helt øverst i listen. Så får du treff, slipper å lete videre. Så hvis vi sorterer underveis, så har vi den fordelen. Greit, da setter vi på mannen, vi kan sette litt mer. Men jeg tror vi skal gjøre det samme som det her, vi tar om igjen de oppgavene vi har tatt før. Men vi ser ikke på den ferdige løsningen, vi ser heller på hvordan vi bygger en løsning. Yes. Men jeg ser dere, noen av dere begynner å få taket på det, noen av dere begynner å rette meg, så dere er på god vei. Ja. Da lager jeg denne her, og jeg lar de bare hete form 1, de der helt enkle, de vi tar på nytt igjen. All right.